President, i dag passerer vi en milepæl hva angår utvikling av ny E18. Kampen har vært lang, og tålmodigheten har vært stor. Jeg kom selv inn i kommunestyret i Bærum i 1995, og da var dette et høyaktuelt politisk tema, og mange hadde stått i denne kampen før den tid. Det interessante er jo det at de samferdselspolitiske grepene som man i hovedstaden gjorde for 30 år siden, og som man er så stolt av i dag, de skal man nå gjøre i Vestregionen 30 år etterpå. Det er på høy tid å gjøre fremkommeligheten og legge til rette for en miljøvennlig utbygging i Asker og Bærum, og den tiden er kommet nå. Vi skal huske på det at Oslo, Stor-Oslo, er en av de raskest voksende regioner i Europa. Befolkningen i Asker og Bærum den er antatt å øke med 50 000 mennesker innen 2030. Og den befolkningsveksten og den trafikkveksten som dette medfører skal primært tas kollektivt ved buss. Så 55% av kollektivtransporten vestra skal faktisk tas med buss, og da må også bussen få bedre fremkommelighet enn i dag. Men president, dette er jo noe langt mer enn en lokalvei i Asker og Bærum. Undersøkelser viser at 130 kommuner vil direkte eller indirekte ha en positiv effekt av den utbyggingen som gjøres i dag. Og vi skal huske på det, og det bør kanskje de som spesielt er opptatt av miljøpolitikk, som tilsynelatende, at hele 17 000 mennesker i Bærum plages av støy og forurensning daglig fra denne veien. Det vil være uansvarlig å ikke gjøre noe med det. Deres tålmodighet har vært satt på prøve i lang tid, og de har sittet i boliger som ikke har vært omsettbar på grunn av at denne veien har vært planlagt. President, det er jo en klar nasjonal vilje representert her i salen for å gjennomføre dette prosjektet. Lokalt i Asker og Bærum så er det jo et stort flertall for det samme. Og vi vet jo det, at det også reelt sett er et flertall i Viken for å gjennomføre dette prosjektet. Men de venstre sosialistiske partiene og Miljøpartiet til Grønne har liksom gjort dette prosjektet til sin symbolsak å gå imot. Og samferdselsministeren var jo tydelig på at det vedtaket som er blitt gjort i Viken er jo i møtekommet med det konseptet som nå legges fram. Til slutt så vil jeg gi honnør til samferdselsministeren som har smidt dette prosjektet godt på plass sammen med de involverte partene. Et godt politisk arbeid.